Visste du at FNs bærekraftsmål samler 193 land bak kravene om å gjøre noe med årsakene til fattigdom, ulikhet og klimaendringer? De 17 målene har konsekvenser for alle land, rike og fattige, og jo flere som kjenner til dem, jo sterkere står kravet om at de blir gjennomført innen 2030. Men hva er de? De er verdens felles arbeidsplan for å gjøre planeten vår til et bedre sted. Gjennom Bærekraftsbiblioteket får barn mulighet til å utforske disse målene gjennom litteratur, og på den måten ikke bare lære om dem, men også forstå dem. Bærekraftbiblioteket er et gratis opplegg skoler, bibliotek og organisasjoner kan bruke for å lage lesesirkler for barn mellom 6 og 12 år. Og til hvert av målene så følger det et bibliotek, oppgaver, spill og samtaletemaer. Bærekraftsbiblioteket. Les for fremtiden. Les mer på fn.no/bærekraftsbiblioteket.